For bare å slå det fast. Jeg har feber, jeg har influensa. Jeg følger ikke med i tiden. Det er lørdag i dag. Det er lørdag 2. januar 2016. Her er dere. Ja, god morgen igjen. Ja, jeg skulle ønske litt mer sol i dag òg. Jeg fikk ikke noe nyttårssol i går. Tvert imot så fikk vi regn. I dag får vi ikke regn. Og vi får vel 10 grader. Eller får. Vi har 10 grader. Vi får vel forhåpentligvis en del mer enn det, da. Der er 10 grader. I Stavanger der er det bare 5 grader. Får bare håpe at det ikke kommer for mye regn og vind og sånt i Stavanger framover. Uff, det er surt å bo i Stavanger mange ganger. Men se hvordan dagen starta hos oss i går. Det var jo ikke noe kjekt. Ellers får dere ha en riktig, riktig god søndag, for det har vel blitt det i dag, ja. Ja, akkurat om dette var noe hyggelig start på det nye året. Jeg vet ikke, jeg. Nei, det var selvfølgelig ikke noe hyggelig start på det nye året. Ja, ja. Men får vel si det sånn at Extremadura trenger kanskje litt regn. Men det er regionen som gjør det eventuelt. Det er ikke vi. For vi kommer fra Vestlandet. Vi har fått kvoten. Ja, ja. Vi har fått kvoten. Vi er bare så møkkleie av regnvær. Ja, dette var jo ikke akkurat noe sånn værmessig hyggelig start på det nye året. Om Extremadura kanskje trenger vatten uten før sommer, det kan være. Egentlig så gjør vi ikke det. Det er veldig mye vann i elvene og i balsene. Fordi at vi får jo regnet som kommer i naboregionene inn i vårt system. Så vi trenger egentlig ikke dette. Ellers så får vi bare opplyse om at Gabriel er kommet tilbake på nettet. Så nå kan han jo fortelle selv hva han har holdt på med. Jeg har ikke fått oversikten ennå. Men han har i hvert fall havna i nærheten av Solgården. I nærheten av Via Viseosa. Via, ja, det er vel ikke det han heter, jo. Ja, samme det. I nærheten av Solgården uansett. Som sagt, ha en riktig god søndag. Den byen heter Via Hoyosa. Via Hoyosa. I nærheten av den jeg arbeider nå. Det er lille julaften i Merida. En dag som har vært preget av mye tåke. Dette bildet er tatt i Trojanergarden. Trojanerbuen den er rett bak kamera. Men på grunn av at det ikke var noe lys der, så var det heller ikke noe vits i å filme den i denne omgangen. Jo, en fin severdighet, men uten lysdekorasjoner er det jo ikke noe særlig. Ja, så har vi kommet ned på Plaza de España, som vanligvis er drukna i lys. Vi har fått på plass den holdt på å si, obligatoriske dekorasjonen av rådhuset, med ønsker om god jul og litt stjerner og sånt. Men egentlig så ser du at de har brukt sparekniven enormt her. Det er veldig lite i forhold til tidligere år. Men jeg støtter det. Det er bedre å bruke pengene på fornuftige ting i stedet for å lyse opp palmene. Her har de bare tatt halvparten av palmene, så toppen er jo ikke dekorert i det hele tatt. Og i stedet for det svære juletreet, så har de nå noen lyskameler. De prøvde seg også på et julemarked, men det var veldig lite folk. Det var jo så kaldt. Jeg tror ikke det var mer enn en 10-12 grader. Hvem i verden gidder gå ut på julemarked da? Så vi skulle på karaoke, så vi tok med oss disse bildene på veien, men
Det var veldig kaldt, og på grunn av det så var det noen som stengte litt tidlig, og så her holder jeg på å dekke til varene for å avslutte det hele. Ja, det må være forferdelig å stå der i disse buene i så låge temperaturer. De er i og for seg fine nok, lyskamelene, men i forhold til tidligere så er jo dette her veldig sånn puny for å si det sånn. Men som sagt, hyggelig at de tenker på prioriteringer og bruker pengene på gamle og syke og den slags, hvis det er det de gjør da. Det håper jeg. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig, riktig god jul. Her i Merida blir det vel julefeiring med karaoke, tenker jeg. Professor Anne Hilde Nagel under et jubileumsseminar før jul på Universitetet i Bergen. Men på mange måter så hadde de ugifte mødrene, som den gang ble kalt for frilder, og deres barn, altså frillebarn, hadde en god periode. De hadde status på linje med ektehustru og deres barn. Og de fleste friller ble også ansett på linje med ektehustruen. Hvis hun fant det, så hvis ikke, så gjør hun da også det. De hadde samme rettigheter. Ugifte kvinner som hadde seksuelle forhold til menn ble også kalt friller, og barna deres kom ofte høyt på strå. Altså, fram til og med høymiddelalderen så var frillebarn kunne oppnå svære stillinger i samfunnet, som lendmenn og konger. De fleste kongene før Håkon Håkonsson er frillebarn. Men så får kirken stadig større makt i Norge med sitt syn på synd og skam. Det store vendepunktet er reformasjonen, hvor kirken blir en del av staten og faktisk gjennomfører på alvor det de har strevd for lenge, at det skal være det kirkesynet på ekteskap og det de kalte uekte barn, og friller i betydningen skjøger, som skulle gjelde. Det var synd og skam, og skulle avskaffes. Måten synden skulle avskaffes på gjennom 15, 16 og inn på 1700-tallet, var gjennom avstraffelser vi i dag kjenner fra andre kulturer. Og straffene ble utrolig strenge. Altså jeg tror jeg kan rett og slett kalle dem en slags sharia-lover. Hvor det var kroppsstraffer og pengestraffer og skamstraffer som gjorde at det ble helt umulig å overleve nesten for de gikk utover. Med tap av rettigheter og innføring av skam og fysiske straffer oppstår fattigdommen blant ugifte kvinner og deres barn, og store sosiale problemer. Ja, nå hører dere hva slags galskap Kjerken har gjort. Kasper var stortingsrepresentant og statsråd i flere perioder for partiet Arbeiderdemokratene. I nært samarbeid med sin svigerinne, Katti Anker Møller, skapte han en liten revolusjon i Norge i 1915 gjennom innføringen av barnelovene. Ja, det er jo absolutt på tide å ta avstand fra all form for religion. Nå hører dere hva kjerken har gjort i Norge. Oppførte seg akkurat som muhammedanere. Til FNs barnekonvensjon nesten 50 år senere.